Hei, jeg jordmor Siri, og nå tenkte jeg skulle snakke litt om det å være gravid og jobbe turnus. Det slik at det å jobbe tredelt turnus, altså at du jobber aften, dag og natt, det en større belastning når man gravid. Det ikke farlig for gravide å jobbe nattevakter, men man har litt mer sånn jetlag. Du henter deg litt treigere inn når du gravid, sånn at nattevakter blir veldig tunge å gå. Så hvis du har en sjef som litt fornuftig, så prøver man å unngå nattevakter. Det også en fordel å legge like vakter etter hverandre, det vil si at du går dag-dag eller aften-aften, sånn at du ikke får aften-dag, for det blir veldig tungt. Mange som kommer hjem fra seinvakt, så du kanskje hjemme i 12-tiden, og så skal du opp igjen klokka 6. Da blir man liggende litt oppe og får ikke helt sove. Og gravide sliter jo ofte med å sove i utgangspunktet, så det ingen god kombo det der. Det som også kan være lurt jo hvis det mulig da, jo å prøve å legge og strekke turnusen utover litt mer, at det ikke du har en sånn veldig samlet bolk, men at man strekker det utover. Veldig mange steder så det jo sånn at det trengs ekstra vakter, og da kan du høre med sjefen din om at du kan bytte dine vakter mot ekstra vakter, sånn at du kan få fordelt det litt mer. Og så vil det også være forskjell på hva slags avtaler folk har i forhold til fagforeningene sine, i forhold til at hvis du går fra aften til dag, om du beholder tilleggene dine eller ikke. Disse tingene varierer overalt, og da kan du høre med lederen din, eller for eksempel fagforeningsrepresentanten din. Det går også an å søke om svangerskapspenger i noen av disse tilfellene. For eksempel hvis du så trøtt når du skal kjøre hjem fra nattevakt, at du faller i søvn mens du kjører, så jo det en stor trussel både for deg og fosteret. Og det går an å søke om svangerskapspenger på et sånt grunnlag, hvis arbeidsgiver da ikke kan tilrettelegge i forhold til vaktene dine. Da vil jeg oppfordre deg til å se på videoen som handler om gravid på kontor, eller gravid i litt mer anstrengende yrker. Ha det bra!